Du liker å ha maten din for deg selv. Du liker å ha det rolig når du spiser. Unnskyld, kan du være så snill og gi oss litt mat, sier de små. Og du sier, nei, det kan jeg ikke. Jeg er sulten, og jeg vil ha maten min selv. Jeg spør en annen. Det er ikke alltid like lett å dele. Særlig når du er sulten og maten din ser så deilig ut. Men visste du at det finnes mange som ikke har tilgang på mat? Og for hvert år blir det stadig flere mennesker som sulter. Barn også. Selv om vi egentlig har nok mat i verden. Mens noen sulter, har andre så mye mat at de kan kaste det de ikke bruker opp. For at ingen skal trenge å legge seg sulten, må vi fordele maten bedre mellom oss. Vi må lære oss å dele, og vi må lære å ta vare på den gode maten vi produserer, i stedet for å kaste den. Vi må lage god og næringsrik mat som metter magene fra jordene og skogene og havene rundt omkring der menneskene som skal spise maten bor. For egentlig har vi nok makt til alle til å dele med hverandre.